Melodi nummer 6 skreven av Alexander Rybak, og han fremfører den med gruppa Frikar. Melodien heter Fairytale. Vi har allerede hatt artister både fra Brønnøysund, Bergen, Stavanger, og nå, Per, står du med en fra Namsos. Ja, Thomas, hvordan det å være i storbyen? Kjempeartig, og den virkelig svær. Men du, det litt Norge rundt over artistene i år. Ja, men det jo, vi må ut i distriktene for å finne dem som virkelig flink, vet du. Ja, det for så vidt enig. Men du, vi så disse her jentene på scenen nå. De må liksom bruke håndballklister og hardpiks. Det litt lettere å bare kopiere programlederen og komme med et slips som helt like. Nå du som har tatt etter meg, da. Du, du sikker? Du, hva du synes om de her, da? De jo kjempefine. Vi kaller det for dritfin. Du, dritfin. Du, men de jo ganske flinke også, da. Veldig flink også, selvsagt. Selvfølgelig. Og dere... Alexander Rybak tøffa seg i det postkortet dere sa at han skulle se dere i ansiktet. Hvor dere skal se han? Nei, det vil jeg faktisk ikke vite. Men det gikk bra med hardpiks og klister. Klister og hardpiks tingen. Rett og slett. Og nå skal vi se hvor vi skal se han Alexander Rybak. Man har da jobbet med noe i et halvt år. Og så får man plutselig trampeklapp for dette her. Og da tenker man, yes, drømmen har gått i oppfyllelse. Jeg traff han første gang på Idol i 2005. Vi var i samme semifinale, og han var da som nå veldig, veldig flink. Og første gang jeg møtte han nå, i ettertid så spurte jeg han, hvor gammel egentlig, Alexander? 22,5 svarte han. Og jeg synes det, liksom, det beskriver han veldig godt. En underlig søt fyr. Masse ungdommelig energi, temperament, veldig talentfull fyr. Altså, jeg skjønner at den Rybak favoritt. Altså, jeg så han her i Kjempesjansen for noen år tilbake. Da jeg tenkte jeg, yes, han karen her, han vil nå fram. Han en ekte spillemann, ekte musiker, som liker å spille. Det vises veldig godt på scenen, og det liker vi. Fairytale, Alexander Rybak med Frikar, melodi nummer 6. Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine and we were sweethearts. That was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts. 'Cause I don't care if I lose my mind, I'm already cursed. Every day we started fighting. Every night we fell in love. No one else could make me sadder, but no one else could lift me high above. I don't know what I was doing when suddenly we fell apart. Nowadays I cannot find her, but when I do, we'll get a brand new start. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts. 'Cause I don't care if I lose my mind, I'm already cursed.
Alexander Rybak, så sender du SMS 6 til 26 600 eller ringer 829 49 006. Neste artist. Nå stemmen klar. Vi skal til 9 plasser i Norge, og vi begynner med disse bystemmene, disse byene vi har vært i innledende runder i delfinalene. Og vi skal først til Green Room, og der står du foran en vegg, bare du kan stå. Kate Gulbrandsen, takk for sist. Hei Per, og takk for sist. Og takk for et utrolig bra show i Spektrum. Ja, det har forandret seg litt siden du vant. Ja, det var bra da også, vet du. Ja, ikke mye. Ja, det var kjempebra i dag. Kjempebra i år, takk for det. Nå er vi veldig spent på hva bystemmene til juryen i Kongsvinger. Ja, det skal du få, Per. Stemmene fra byjury i Kongsvinger er melodi nummer 3 til Stein. 2000 poeng. Pøbliners får 2000 poeng fra Kongsvinger. Stemmer. Og neste melodi, nummer 4, Find My Girl. Alex, ja. Ja, 4000. Alexander Stenerud får 4000 poeng fra Kongsvinger. Melodi nummer 8, Butterflies. 6000. Tone Damli Aaberge får hele 6000 poeng fra Kongsvinger. Og siste melodi, nummer 6, Fairytale. Da har vi en i ledelsen, det er Alexander Rybak med Frikar og Fairytale. Med 8000. 8000 poeng. Da skal vi ta imot Maria. Hvordan var det å stå på scenen igjen? Det var utrolig deilig. Jeg hadde savnet det veldig. Hva som er best av å snakke og synge? Jeg vil jo si begge deler. Ja, Vi det er jo var bra. født med myndigere. Veldig diplomatisk. Du, vi skal hjem til min hjemby. Ja, vi skal til Bodø. Og hvem ellers? Vi har jo et spørsmål. Ja. Ven a bailar conmigo! Hola, Per og Maria. Hei, Guri! Skanke. Har du noen stemmer til oss? Og det har jeg absolutt. Her kommer poengene fra byjuryen i Bodø. Melodi nummer 4, Find My Girl. 2000 poeng. Melodi nummer 4, Find My Girl, og Alexander Stenerud har fått 2000 poeng. Melodi nummer 8, Butterflies. 4000 poeng. Tone Damli Aaberge og melodi nummer 8, Butterflies, har fått 4000 poeng. Melodi nummer 3, T-Stein. 6000 poeng. Pøbliners og med T-Stein har fått 6000 poeng. Og til slutt, melodi nummer 6, Fairytales. 8000 poeng. Melodi nummer 6, Alexander Rybak og Fairytale, har fått 8000 poeng. Og da leder Alexander Rybak med 16 000 poeng foran Tone Damli Aaberge, som har 10 000 poeng. Før vi går til Grenland, som er neste by ut, eller det vil jo si Grenland er jo en plass som arrangerte delfinale I Melodi Grand Prix. ja, for 2 uker siden, og Vi går der, til Skien. ja, det var i Skien, ja. Men der står faktisk en annen som har faktisk fått akkreditering til Moskva, nemlig du, Hanne Hoftun. Hallo, dobre večer, Oslo Spektrum. Hun begynte å øve seg. Det er litt som henger igjen. Vil dere ha stemmene fra byjuryen i Grønland? Ja, takk. Ja. Poengene lyder som følger. Melodi 3, T-Stein. 2000 poeng. Melodi nummer 3 til Stein, med Pøbliners får 2000 poeng. Melodi 4, Find My Girl, får 4000 poeng. Alexander Stenerud og Find My Girl får 4000 poeng. Melodi 8, Butterflies, 6000 poeng. Tone Damli Aaberge får 6000 poeng for sommerfuglene sine. Og til slutt, melodi 6, Fairytale, 8000 poeng. Alexander Rybak med Frikar får da topplasseringen fra Grenland og leder med 24 000 poeng foran Tone Damli Aaberge.
Vi skal over til byjuryen i Ålesund og vår nye bekjentskap Inge Solmo. Inge, gratulerer med dagen. Han har bursdag i dag. Han har bursdag i dag. Takk for det. Nå er jeg blitt slasket til 33 år. Ja, og kan vi være så snill å få byjuryen fra Ålesund sine stemmer? Dere skal få poengene fra byjuryen i Ålesund. Melodi nummer 3, T-Stein, 2000 poeng. Pøbliners og melodi nummer 3, T-Stein, har fått 2000 poeng. Melodi nummer 4, Find My Girl, 4000 poeng. Melodi nummer 4, Alexander Stenerud med Find My Girl, har fått 4000 poeng. Melodi nummer 8, Butterflies, 6000 poeng. Tone Damli Aaberge og melodi nummer 8, Butterflies, har fått 6000 poeng. Og sist, men ikke minst, melodi nummer 6, Fairy Tale, 8000 poeng. God kveld fra Ålesund. Alexander Rybak med Fairy Tale har fått 8000 poeng. Ja. Og tradisjon tro, så har vi delt inn landet i 5 distrikter. Og vi skal først til Nord-Norge og hilse på en Roy fra Himmelblå, eller Halvard Holmen. Du, hva som skjer i Himmelblå i morgen? Det blir yogakurs på Ylvingen i morgen. Oi! Oi! Det må jeg si. Say no more. Du, kan vi være så snill å få stemmene fra Nord-Norge? De skal du få. Her er stemmene fra Nord-Norge. Melodi nummer 4, Find My Girl. 3790 stemmer. Melodi nummer 4, Find My Girl med Alexander Stenerud for 3790 stemmer. Melodi nummer 8, Butterflies. 5631 stemmer. Tone Damli Aaberge for 5631 stemmer fra Nord-Norge. Melodi nummer 3, T-Stein. 6630 stemmer. 6630 stemmer til Pøbliners. Riktig. Så til slutt, melodi nummer 6, Fairy Tale. 42.211 stemmer. Alexander Rybak med frikart for 42.211 stemmer fra Nord-Norge. Det er et hett spektrum vi er i her nå. Det koker. Og vi skal videre til Vest-Norge og... Da må vi bare synge Living my life without you. What can I do? Stig Something van went Eyck. missing, baby. Stig van Eyck. Hei sann! Det begynner å bli 10 år siden. Ja, jeg begynner å bli gammel mann etter hvert. Ja, det stemmer det. Takk. Kan vi være så snill å få stemmene fra Vest-Norge? Det skal du få, skjønner du. Dette er stemmene fra Vest-Norge. Melodi nummer 3 til Stein. 3702 stemmer. Pøbliners, melodi nummer 3, T-Stein, har fått 3702 stemmer. Så blir det melodi nummer 4, Find My Girl, 5432 stemmer. Melodi nummer 5, Alexander Stenerud, Find My Girl, har fått 5432 stemmer. Og så begynner det å bli veldig, veldig spennende her. Melodi nummer 8, Butterflies, 9698 stemmer. Tone Damli Aaberge, melodi nummer 8, Butterflies, har fått 9698 stemmer. Ja, er vi klar for siste, eller? Maria, er du klar? Jeg er klar. Ja, veldig bra, veldig bra. Melodi nummer 6, Fairy Tale, har altså fått 60.679 stemmer! Melodi nummer 6, Fairy Tale, og Alexander Rybak med frikar har fått 60.679 stemmer. Og leder da ganske overleget med 134.890 stemmer. Før vi setter over til han Alf Gunnar Sørby Nilsen, som representerer Midt-Norge. Og Alfie, du har jo stått her i Spektrum. Var det like stemning da? Ja,
Ja, jeg må nesten si det, altså, men det jo ekstra trykk I kveld, da, det klart det. Kan vi være så snill å få stemmene fra Midt-Norge? Det skal dere selvfølgelig få. Her altså stemmene fra Midt-Norge. Og vi begynner med melodi nummer 4, Find My Girl, 8135 stemmer. Alexander Stenerud får 8135 stemmer fra Midt-Norge. Så det melodi nummer 3, T-Stein, som får 8945 stemmer. Publiners får 8945 stemmer fra Midt-Norge. Det her jo så spennende at jeg begynner å få sommerfugler I magen. Touché. Var litt sånn småtørr den kanskje. Melodi nummer 8, Butterflies, 16040 stemmer. Butterflies får 16040 stemmer. Og så da Midt-Norge veldig glad I eventyr. Ja, veldig glad faktisk, for melodi nummer 6, Fairytale, får 101 381 stemmer. 101 381 stemmer fra Midt-Norge, og da leder han med 236 271, og Tone på andre plass med 53 369. Vi enda ikke ferdig, så vi skal altså til Sør-Norge, og vi drar jo kjensel på han mannen bak der. Ja, han kom som en Eastern Wind I fjor, og ble nummer 2 I Melodi Grand Prix 2008. Torstein Stødal. Ja, hei sann. Hei, hei. Gratulerer med gullplate. Tusen hjertelig takk for det. Det fantastisk stemning her. Ja. Min overentusiastiske onkel på Sørlandet, han ville sagt, dette greit. Så kan du være så snill å dele med oss stemmene fra ditt hjemsted. Stemmene fra Sør-Norge som følger. Melodi nummer 3, T-Stein, 7937. Melodi nummer 3, T-Stein og Publiners får 7937 stemmer. Melodi 4, Find My Girl, 10.993 stemmer. Alexander Stenerud, melodi nummer 4, Find My Girl for 10.993 stemmer. Melodi 8, Butterflies, 18.829. Melodi nummer 8 med Tone Damli Aaberge og Butterflies får 18.829 stemmer. Ja, jeg tror også vi på Sørlandet liker melodi nummer 6, Fairytale. Han har fått ganske mange stemmer. 132 683. Alexander Rybak og Frikar har fått 132 683 stemmer. Alexander Rybak leder da med 368 954 stemmer. Og Tone på andre plass med 72 198. Deretter følger Alexander Stenerud, og til slutt Publiners. Så jeg vet ikke om vi skal si at det spennende, men Knut Anders Sørum, du var med I 2004 med låten Hai og representerte Norge I magiske Tyrkia. Hvordan var det? Det var rett og slett fantastisk moro. Veldig moro, rett og slett. Det noe spesielt det der med å reise ut og møte resten av Europa I en sånn konkurranse? Ja, det helt unikt. Men du, noen sånne stemmer her skulle vi hatt. Ja, vi tar de siste stemmer. Ja. Dette stemmen fra Østlandet. Melodi nummer 3 til Stein. 23 469. Hele 23 469 stemmer til Publiners. Melodi nummer 4, Find My Girl. 30 730. Alexander Stenerud får 30 730 stemmer fra Østlandet. Melodi nummer 8, Butterflies. 49 658. Tone Damli Aaberge får 49 658 stemmer. Og melodi nummer 6, Fairytale. Dette jeg kjent til å tro på. Det 378 934 stemmer fra Østlandet. Vi har en vinner I Melodi Grand Prix 2009. Ta vel imot Alexander Rybak og Frikar. De skal framføre låta si siste gang.
Alexander! Gratulerer med dagen, Alexander. Du trodde ikke helt på det. Jeg tror på det nå. Og du var usikker etter første runde. For det er mye gode artister med i år. 8. Nei, altså 21 da, men i dag... Men du skal få hilse på en av Norges, ja, jeg vil si hun er en av de beste låtskriverne vi har. Hun vant i fjor med Hold On Be Strong. Ta godt imot Mira Craig! Så vi må ikke glemme at dette er låtskrivekonkurranse, og her er opphavsmann som også fremfører Fairytale. Og Mira, det er magisk med å vinne Melodi Grand Prix. Ja, det er det. Og dette er veldig, veldig godt fortjent. Jeg tror vi kan gjøre det veldig bra i år, altså. Så du tror det kan gå veien i Moskva? Jeg tror det. Alexander, du må gå og gjøre deg klar. Frikar står og venter. Vi låner... Og så kan jeg ta den. Tar vi den. Det er ganske ellevilt, den stemningen vi har fått i Oslo Spektrum i år. Ja, helt utrolig. Og publikum har jo tatt helt av. Fy faen, altså! Jeg tror at vi kan si at Grand Prix kommer til å bli. Det her vil jeg si minne om publikummet vi hadde i Beograd. Er ikke du enig i det, Mira? Helt klart, helt klart. Veldig, veldig bra, altså. Når vi var i Beograd, så var også du veldig på den analytiske siden om hvem var det som kunne komme til å vinne. Hvorfor tror du at Alexander kan ta det hjem? Jeg tror fordi det er både noe norsk og nordisk ved det, så det er liksom noe som kan representere Norge, men også fordi låten er helt sinnssykt bra. Er dere klar for å høre den en gang til? Vil dere høre Fairytale? Her er Alexander Rybak med Frikar, vinner av Melodi Grand Prix 2009, Fairytale! Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true. Tusen takk! I'm in love with a fairy tale, even though it hurts. 'Cause I don't care if I lose my mind. Every day we started fighting. Every night we fell in love. No one else could make me sadder, but no one else could lift me high above. I don't know what I was doing when suddenly we fell apart. Nowadays I cannot find her, but when I do, we'll get a brand new start. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts. 'Cause I don't care if I lose my mind. I'm already cursed.
Rybak og Fairytale. Frikar. Seieren deres, Alexander. Og da gjenstår det bare for oss å takke til et fenomenalt publikum i Oslo Spektrum. Det har vært helt genialt. Takk til dere der hjemme som har stemt. Tusen takk til Kristine Hope som Amy Winehouse. Hvis dere lurer noe på om Alexander Rybak og Frikar, så må dere gå inn på nrk.no og stille spørsmål, for de svarer i løpet av helga. Ja, han skal faktisk på nettmøte på mandag, så da får dere vite alt dere lurer på om eventyrene hans. Ja. Vi skal kose oss med konfettien videre i kveld. Håper dere også kommer til å gjøre det. Vi ses i Moskva i mai. Ha det godt!